fortid på en trapp med folk. Ja, det er jo ikke folk her akkurat nå da. Men de er rett der nede. Det er den store flyttedagen da. Jeg ble bare så innmari ivrig. Jeg måtte jo sjekke data. Penny Lane liksom. Her er jeg, og jeg er Ski. Det er mitt navn. Og jeg er fylt med et grådig sang. Som en sulten ravn. Uten navn. Der kommer de! Så bra! Bra! Ja, bra! Næ så fint og nytt og fint og næ så fint og nytt og fint og bra et barn! Nemmen faen, er det døtte meg? Jeg har noe på denne gata. Guttene er kule da! Mye fint folk her, kan jeg se!
girls! Girls! Hvem var hvor, du store? Pen jente! Pen gutt! Men så tar det slutt. Se! Se på meg! Her er jeg! Jeg er lovely Rita, meet your mate. Driver med partnering. Har ikke noen ring, jeg er for ung til det. Har en caps på lovely hue. Drømmer om å bli ei frue. Nå som jeg skal flytte til et finere strøk. Yeah.
er det bier. Det er en nydelig dag å plukke blomster i. Let's go to the strawberry fields. Yes, let's. Universets tilblivelse. Kort sagt, selve meningen med livet. Nei. Og du sier de nydeligste ord. Aldri skal jeg svikte den ekte kjærlighet. Faen, dere er døpte meg! Det er nytteløst å stå sånn og brøle. Og du skjerper deg veldig, mister. Skjerp deg! Hold da, hei! Er det meningen å la meg stå her og vente i dager og netter? Glem ikke at jeg er en go-getter. Vi glemmer det med det første her. Du kommer med at jeg ikke tar i takken på deg. Ja! Da går jeg og sover i takken. Nei! Du lovte! Og du lovte å holde de kåte handkattene unna den hersens jentungen. Hei! Jeg skal si deg en ting, jeg. At ingen, hverken Peter, Paul eller Larry, ingen it, she eller he skal noensinne legge så mye som en oljete skitten finger på livsverket mitt.
natt. Faner, er det dette meg? Det gjør jeg. I am Mean Mr. Mustard. In the church where a wedding has been held.
I feel good.
importert gassballong. Ned i vest. Everybody! Yeah! Get ready! Yeah! Dan på hest. Nei, sorry, jeg bare kører med deg. Dan med cowboyvest. Ja. Griper den stakkars fortapte og nok som nygifte Nancy. Han griper henne med hele seg. Med han sin mannlige gutta. Tillater sjarm, og hun lar seg gripe. Jeg griper ikke på, hva som skjer? Hvem er jeg? Lil McGill. Nancy! Hva gjør jeg? Hva gjør du med? Danny boy. Men hvordan lar det seg gjøre? Få svar, og så mange spørsmål. Man kan jo spørre seg hvorfor det alltid vil være slik. At det alltid, og nesten uten unntak, er ektemannen som er den siste til å begripe. Hvor er det magi? Magi? Lin? Hæ? Nancy? Åh, oh, Nancy! Og så blir Rocky preparert for den store revansjen. I'll be better as soon as I'm able. Hey, hey, hey.
din hjerteskade som gjør han til en form for grønnsak. Han sitter med bandasje rundt hodet og gynger frem og tilbake som en tomsing. Dan vet ikke hva han skal gjøre med Nancy. Og hun vet ikke hva hun skal gjøre med noe eller hvem av de to guttene hun skal velge. Skjønt hun nok syns at Dan er mest fristende situasjonen tatt med dronning. Ettersom hun er oppdratt i den kristne tro, velger hun å bli værende ved sin ektemanns side. Om enn med et tungt hjerte og et ikke så altfor sjarmerende minespill. Plutselig settes det lys på en ny kvinne som Danny ønsker å stifte nærmere bekjentskap med. Av dette kan vi lære at kjærligheten er flyktig. Den er kortvarig, og ikke minst en smertefull erfaring å ta med seg på sin livsvei. And he knows.
Nancy. Dette er din ektemann? Ja. I hvert fall det som er igjen av ham. Hva skjedde med resten av ham? Resten er historie, unge venn. Hevn, sjalusi og a lot of broken hearts. Du velger å bli værende her sammen med han. Selv om han har blitt til en idiot. Hæ? Var det det ordet du rettet til? Kanskje. Kanskje ikke, jeg vet ikke. Jeg synes at det er fælt at slik kan skje. Og jeg skjønner ikke at du skal måtte bli værende her med han helt til. Helt til døden skiller noe sånn. I hvert fall helt til barnet kommer. Er du gravid? Men om Rocky aldri blir frisk, da blir du alenemor. Helt alene, on your own. Og så ung og moderlig. Alenemødre er ingen moderne oppfinnelse. Det ble oppfunnet lenge før Ask og Emla. Jeg er historisk. Men livet da? Livet? Alt utenfor Penny Lane? Hva med det? Hva med det? Hva med det? Get real. Nancy, det er for noe tråk for deg, ok? Hør på meg. Vær så snill. Like no other lover. So
I don't wanna leave her now. You know I believe in how. Meg, for eksempel? Fordi she er hard to get, og du er altfor villig og giftegæren. Hva er galt med lengtet ekteskapet? Ja, det vil jeg gjerne også vite. Hva er galt med å ønske seg det alle normale kvinner aller helst vil ha? Fordi det er så desperat. Og du selv da? Ikke du også litt desperat? Jeg kunne stått der og ventet i hele vinter, fredag etter fredag, på ei som aldri går utenfor døra etter 9 om kvelden. Hvem er det som er desperat egentlig, hæ? Hæ? Ja, men det er da sånn gutter gjør. Gjør hva? Venter på sin livs utkårede. Så du tenker å fritlede noe da plutselig, hæ? Ja, muligens, frøken Rigby Nesevis. Muligens. Gjør klart til bryllup. Hi. Og ski. Skal jeg gifte seg? Vakre babes og kjæringer her. Jeg blir her fordi disse menneskene trenger en kompetent sjelesørger. Gjør vi? Ja. Fordi det er trygt å bo her. Nært og varmt som kokvarm, sjokolade, med marshmallows. Fordi det regner så mye at vi alltid har en sol å lengte etter. Og fordi det skiftende været gir oss og meg enorme muligheter til å smalltalke med hvem som helst, når som helst, så å si. Og fordi vi kjenner hver tomme gata så godt at vi kan danse i blinde om vi vil. Så hvorfor gjør dere ikke det da? Hjelp av. Danser i blinde? Fordi vi ikke må gjøre det, men fordi vi kan gjøre det, og bare det gjør hele forskjellen. Valgfriheten, det å vite at vi kan hvis vi vil. Nettopp. Hvorfor kan ikke du bli med?
verden, da? Fordi jeg ikke vet. Fordi! Because. Så reiser hun, utakknemlig brønnslukker. Skvettlapp. Faen, det er det beste meg. Og så på en vanlig onsdag morning, da. We gave her once the light.
That money can't.